og Jesu navnet. Jeg vil nevne til at det var vært vekingar i Føroyum. Det var vekingar innenfor heimamisjonene og i 1920. Og jeg har hørt nekva søver om det her fra Ritvik. Og nå fylte Ritvik 150 år i fjør, og det var en bok given ut, og det var helt en hattøyer der, hvor i ekvisjonen og annet tøylukt. Og ikke av tøy ble nevnt vi øynon året. Alt det andalige løyve som er i Ritvik. Og til flere som standa spyrjande om det, og til flere som er hørm om det. Og jeg halte til at det minste jeg kan gjøre til å nevne det som jeg har hørt utjøkken ærene. Jeg begynner ved å lese Jeremia 6:16. Sva sier Herren, stande tid og i vevenon, og suttje, og spyrje etter tom gamle rasenon, hver hin gau vevor, og genge her ui, og til skulle finna kvøylo fyrir salertikkara. Men tar søtto, vi vil jeg ikke genge her ui. Herren kallar sitt folk til å spyrja etter tom gamle vevonon, tom gamle rasenon. Her som tan gau vevoren og genge her ui, tan retta vegin. De første kristne var kallet til som hørte til vegin. Hørte til vegin. Og Herren sier, og de skulle finna kvøylo for salertikkara, men de sa at vi vil ikke genge her ui. Mer fyrir kjemur at folk i det er blivet så funt, og lært, og snabbot, og menta, og civilisera, og alt det her brasi her, men det har vært gode bætje. Og til det var vent til grafedra trygg bætje, de vil ikke høre om det, de vil ikke kjennast vitta, til grafedra foreldre, til abbar og ommer, som var brennande kristenfolk, og til som de vel kjenner til, men de vil ikke kjennast vitta. Det skulle kallas omvendingar. Daniel Peter Højgaard, du skal kallas omvendingar. Og Karsten Leidestein Hansen, eller hva tror du øyder. Skriva søvende og lenka baner og Ritvik, og nevna ikke øyt år om det andlige virksomhet som er veri her, som er et kjent bygdene ganske mer nekka anna. Det er nekker høytninger. Men det er bare symptom av noen som er. Det falt ikke hever vent gode bætje. Støvan var tann og Ritvik at her var bare alt fattelig til drukk. Tar drukk og se i skuld, tar drukk og heim og hus borstor, og tar var til sjøs, helten av åren og la heim og spalte kort og drukk resten av tøyene, omfram teater arbeid. Men støvan var ring, først og 1900-tallet. Og konene var nei til bau. Og jeg har hørt til at det har funnet tvertrutjar unga jenter som kom til livande trygg, og der måtte krekva seg til for nyan bøkerne, og savna oss her og knela og bau og prysa av gode. Du vet, anki missionsvirksomhet var byrja. Men så kom en frelstur, danskur prestur som het Moe, M-O-E, og i 1920, og han ferreist rundt ved Javnsbæk preste, eller Javnsbæk troboere. Så hvis en Moe var prestur, og Javnsbæk var troboere, og tar ferreist fra bygd til bygd, òsni her aloi og ærastane, men det var òsni ærer, men hese bare var det kjentast her aloi, og det kom vekking i Ritvik. Møten var hilden først i gamla skola. Jeg minnes gamla skola, han ble brått nye søst i 1950. Han var pikkeløydel, det passet i så dant en løydel flokker inn her på en 15-20 bøten, det var alt fullt. Men her ble møten i hilden, og det var tjokkfullt inne. Vindene måtte være åpne, faktisk det var utenfor i lortstaven.
og kvöld atna kvöld kommer mennesker til omvendingar, de ble frelst. Og det som jeg har hørt fra flere folk fra til togene til det, at jeg tåsa om det, at folk falt og anglavangir. De hukte på kan annan, de snakket om falte tutukvald, de falt og at Guds dord, det var tjukt pakka ved Guds dord inne, Guds ande ble simpelthen utheltur, og mennesker kom i sintan nei bare og i strøypovis, og ta fortsette. Men Sjønsviken ble for langt der, og møtet ble bare, og i tøy og av tøy, og de kunne sitte lengt ut av nottene, og de ble bjau inn at han var. Øysen i munner tøy, og i forskjellen, ta jeg kom vi. Ta var vetjeng øysen her av Tofton, Runavik, og Rydevik, og tan veteren ble omløy, trusjåfjers ungdommer flester, og vi bjau inn at han var, og så du bjau lengt ut av nottene, og hadde innelig en fellesskap sammen, inntil vi ble vaksen. Men ja, det snakket om anglavangir. Det kjenner jeg også til. Jeg kjenner til det at jeg ser og sitter og arbeider ved Bibelene, er Guds dårlig i høttene. Og her lukkar som kittler her på, og rundt om øyrene, og rundt om her. Det er ofta falt. Øysene falt lukkar som til at det er et ljøs i høttene, og vi føler høyta straler komme ned iver. Og man hikker opp til, her er det ikke, men her er et evnaturligt ljøs. Jeg føler stralene kommer ned i meg. Hva er det til? Det er kvitt som ljøset. Det er heilig andans kraft. Heilig anden er i sjåkon. Og så har vi hørt til at fra Rydevik at her enda vi tog i 20, at her var nesten alt som var frelst. Nesten for den øyneste i vittna. De som ikke hadde vittna kunne telljast her håndene. Det var minneloten. Og bygden koppeis fullkomlig av. Det var alt frelst, ikke bare tryggvand, ikke bare religiøst i vrøvrikje. Livande frelst. Øysene høygarderne er iver i enda. Øysene tilfalt ikke. Som i det slett ikke vil kjennes ved Jesus. Ikke den øyneste øyne av dem. Isen Moe prestor, man visste til om at han hei mått iver et eller annet. Og så var det møter i Fuglafyrre. Og her var en ung jenta, 9 år gammel, som var plava av et eller annet. Og mammen be presten komme, og hennes høygård for vi, en gammel rydusjengur, Moe prestor og hennes høygård for heimklana. Og Moe kommer inn, og han høtter en et eller andan, og jentan sitter her, og han kommanderer et eller andan han fer ut, og her er en kamper og en lilla løtto, men hun ble lost. Hun ble fullstendig lost. Så hese tingene kjente man til, og i heimamisjonen i 1920. Hver er heimamisjonen i det? Det er vært for visst at Christian Høy av Strandton, en gammel lærere, som skriver i søvebøker som jeg leste av Edjak skola som smadranker, om farga søve og så litt. Han hei og lenka tøyt han ble en eldre, han ferast rundt alt landet, og tidsi opp i band, og skriva nyer, og begynner å gjøre en større bøk om heimamisjonssøvene, som han så bær under høvestyret, som det kallar det. Og i heimamisjonene. Og det var fullt og ta min evnaturlige søvnen, det var søver om undergrøyngar og folk som var døpt i heilige andan som talar i tungen. Og i byrjan av heimamisjonene, og i tjaunen. Det har vi øyne hørt fra Rydevik av.
flere av dem, men de brukte det ikke av møte, men de visste det fra hverandre øren at nu var tann og tann byrjar å tale tungen. Nu er tann og tann tale tungen. Tog at det var så andaliga, det var så rukt andligt liv, anden var så nær, at det blev åndstøpt. Men hvert, Heimamisjons hovedstyre konfiskerer Heimamisjons søvnene fra Kristian Høy. Han fikk en omgang til aktor, og ble omgang til utgiven. Den sanne Heimamisjons søvn ble konfiskeret. Jeg krever i Heimamisjons styre at djeva til ut, og lette kan høre det sanne søvnene til Heimamisjonene. Ikke at det brasse som Jans Andreas Ness utgav, så gjeldt, lost, kyrkjelitt, gjeldt brass, her som alt loive fjerna, det bare til at her var vetting, og her var tann og tann, og ba. Men søvnar, det personlige søvnar, undrene, det som god virker med folk til fjerna. Tog jeg tar tål ikke til. Hvor tar ikke tål det? Du tar eventyrkjer. Du tål ikke til at folk frukt og levande og hever god. Ta er ikke bruk for taimon. Ta er sjutjer etter å styre og dominere. Ta er maktsjutjer. Og ta er eventyrkjer til at nu er tar sitter tar som tar løyande og tar hever antje av oss her. Du tål at det skjøyre det. Og Kristian Høy fikk omgang til Heimamisjonsøvn atter, og mer fortalt at det knekka igjen, det gjør det han fullstendig av hjertabrottene, og det gjør det til at han døye for tolja. Skammet ikke ned! Da jeg høyre slukt, det er nok til Tjamera seta et avværende år av første søy og første King James er brøyta dit. Første King James, et einasta bette, må god halde anden drepa det kun. Det gjelder ein, og det gjelder atlar. Det er lukka mykje om det kommer en nevnt av halvtrusfalkun, og sett seg gjerra til 8 mye myndløyga, må god slå det kun atlar samlar, oisa kaltar. Det er anka respekt for det gode. Det er noen liknande armar og devlar. Skulle vende om, alle samler. Så var det ena for den undersøkelsene, som var ta i tjonen, at hese måe hei vært i Danmark, og det hei vært med Sjønsvik atter, og det var vetting, og det boi av etter henne, men av øynløren grunden kunne han ikke komme. Og sjekka vekkri et landa. Han skulle så tala, men så har jeg anker tala fyrir han. Aller helst Jonsbæk, tar bare fyrir alt til saman. Men så er det samla ivrig tja Java Magnussen. Ivra myen i Rydvik, eller sinn og ivrig her. Sånt av kvalitet, de sitter alt samla her. De sitter i øyne rettje fram i veggen, inn i stovene, ut i køkken, ut i gangene, som det ofte var før. Jeg har også opplevd det. Og så bau de øyne etter øyne, eller røste seg, eller sunke en sang, eller hva det så var. Og i lenga tog til, de kunne ikke stekka, de andre var så nær. De kjente Jesus så nær, de ville prøyse honom. Og knappelig så er det sånne måe prester her, og han halser. Og han kjenner som, men som kjenner han ikke til, jeg vet ikke hva jeg er, og nett nødt var kommet først. Og han halser bare på øyn og hykker på, han ser og i egen om det er frelst eller ikke. Og han sier bare, du er frelst. Og til den neste, du er frelst. Du er frelst. Og så kommer han til en 50 år gamla kone som sitter her. Og han halser på han og hykker på han. Og hva sier han? Du er ikke frelst. Hoksa der til. Det hørte han å si, og det sa han. Det er ofte hørt med sagt det, Voi okkon hvis vi ikke kjenner månen og en braure og en fastbraure. Det gjør jeg.
Det har vi jo nekv år seg lenga loj Guds andi under menneske eller ikke. Og så ikke lenga loj til en baptistor eller okkur anna. Baptisterne har et anna i seg enn alle andre. Det som hala Victor Danielsen, Adsomul. Så ikke Victor Danielsen, Adam, det så var døpt til Victor Danielsen, så var det kjørvelse. Det som kopier av honom. Være kristen, være døpt til Jesus og fylke honom og hans åre. Ikke Victor og Babsa lærerne. Og vi lærer hatta. Jeg kan skal lære Bibelen. Det er Johannes fire. Og det lagt de ikke kanskje. Det som hendte i Ritevik og i byrjan av Heimamsjøvnet i 1920, da vet ikke byrja i. Det var til at folk vet ikke hver, og de brukte en gamla danska reformationsbibel, som hentan her, som prenta i 1845. Og der gamle, jeg minnes det enn fra at jeg var pikkelud, at anker at de gamle tog seg og holdt dansk, og tar tog seg om den hellige ånd. Så jeg tog som heilige andan, det var ikke noe heilagt for dem. Tar tog seg om den hellige ånd, så det var det som det var lyse, og som det var hørst, og som føringar det lyse, helt atter til 1500 trus. En av bibel som kan sammetas vi, King James Bibelene, som den rette Bibelen. Det er her som det finner tjont og alt. Så Victor Danielsen og Jakob Dahl, det er ikke Guds Bibel. Varda til så jeg ikke sitter 56 timer om dagen i 16 år. Det kan si at det kun. Og jeg kommer aldri, og i løyven, jeg bruker å ta noen Bibelen etter. Aldri. Jeg vet, tar 100-vis og 1000-vis av månen som finnes i midten her på Bibelen her. Og til tog jeg tar fyrir ikke alltid til som kjelto. Bibelen ikke en kjelta, hun tver. Og til for sunt og langt og i første øld. Ireneus fra Lyon, som levde fra 130 til 200 nekka, han skriver til at nere i Alexandria var det farner at stitta evangeliet og utlata ting og stitta Guds ord og pervertera det. Og til fra Alexandria hesebei lortene jo. Luthers og Bibel, gamla danska og King James, til en annen Bibel, det Guds Bibel. Det her Fænans Bibel. Sier åttan og hibbras vi. Og vi ikke skjelda for det. Jeg vet ikke at det tos jo. Ja. Og jeg har trodd ikke noen tavar ettervetjeng. Og som jeg har hørt, så fra 20 og frem etter hver morgla minne hver for min kjønnsvika vær, så vær nytt liv. Og til aller fleste og i Ritevik hørte til Strandjakauren. De var vi og i Strandjakauren, de gikk til sundagsskola som baden, og vokste seg opp og ble så limer i Strandjakauren, og færa så landet rundt, hva vet ta min kjønnsvika vær. Og det samme var her, ta jeg ble flest til 46, da alle sier unge blir flest her. Strandjakar var pakkfullt av ungdommer som sang vi, og vi færa oss rundt, og færa rundt. Landet kvart vikeskifte, og prusa og vittna til misjonsbygger rundt landet. Halleluja. Ja. Det som jeg vil sige, det at jeg vil ikke sette meg her, og jeg legger ikke uheldur, at samle opplysninger, og så hatta hente, og hatta, og så bup, og gjøre en fitta bøk, som et minne om et andlet liv som er. Så fitt. Hva permer skulle vi hava, og vi skulle prenta han ordentligt, og hei du nå snakka vi han, hei du hese fakta, og hese fakta, og hese, dette nå alt sammen 100% rett?
Det som jeg vil si at det kun, og grunnen til det at jeg les Jeremia 6:16, spyr etter de gamle gøtene og genge til sjálv her og i. Og hva var svære når vi vil ikke? At gjøre en søve om et rykt andalet liv som øyne for vær i Rytevøk. Det så ikke er som fullstendig av meningsløst til å røyse en minnesvære om det som øyne for vær. Jeg sier bare for meg, for at meg og mitt lille hus her værer, vet vil jeg fylle herren. 100% ganga skjei, så det fløyder etter og vi turbo. Og det skammes ikke vi. Og jeg kallar det kun drumpar, høyt nå, raffinera av asen, som skammas ved Jesus, og som er oppvaksen i kristenheimen, og som kjenner til veien ut og inn, men vil jeg ikke til tåle ikke at Jesu navn vil en gang nett, ta i Rytevøk fyller 130 år, skammer du kunne av. Daniel Peter Høygård, og Kampanøy, Ord Johannesen, og alt annet kauhøye, reivrent pakk. Så raffinerer jeg, og så flott, og Daniel Høygård også. Høygård. Og grunnen til at de riser opp, og de blir så fin, og høyt mentet, og færen til havnar, og færen her, og så rævlig jeg fin til at de vokser opp i ordentlig heimen. Rammene var i orden, de ble opplært i godsøta, og de ble opplært til å være ordentlig folk. Men kattelen hun, sa det ikke ja til, de vendte Jesus reiv, og venta tid ikke om, og hjertekjølene 140 grader, og ble frelst, arne dodja, så fyrir at det oi høyta hola helvete, så hampelig som det der. God vil ikke imponere at hun er hampelig høyt, eller nekka annet som helst. Og han bannast omgatt høy. Ja, men er han frelstor? Spyr han. Nei. Han får snakke om millioner av Aron. Han er en darwinist. Og han har spilt ungdommen inn i kampstallet, og tjøkken sånn darwinisme, absolutt lov. Tog kan han vende om 140 grader. Det fortelles døysene, ta i misjonshuset ble røst, og vekking vær, og ja, nesten hver misjonsvik, og så var bare alt folk her, så var vekking. Og om det var Moe eller Jans Beck som talte, det vet jeg ikke. Jeg hadde det var Moe. Men det var tala så det lukta av svavelrøyke. Norskstander Foko, han boldra i nevan og bare sier, venta, er du ikke omvendur, ta i personliga frestur, ta i det dors, så først du i helvete. Og det gjelder øysen til på var gamle her ute i gangene. Og så peikar han etter dem. Han sa at det er skrev, at det var som ikke omvendt enn. Ja, men det måste du ikke. Jo, det måste du. Det må jeg gjøre til føren. Jeg kan ikke skammast ved det. Det gjelder mot folk, det gjelder at atterlig, først atterlig, må teka mot Jesus og si ja til kattelig, og teka stafetten opp og fylgja Jesus. Det nytter han ikke at, ja, men om og abbe, tei, og de var veldig andalige folk, og Pera Sjøma sa han, jo, han var pappa på ikke måned, bla, til fløyte, ja. Hvor er du? Hvor er du statter? Så sier jeg, nå er du svekker, sier du, nei, jeg høver ikke svekker. Til tid som er ding-dong, til det var angan hjärta av visdom, til det øktast ikke godt. Og til det var se alt, til vita alt, og til vilja ikke, til tåla ikke, at det skal nevnast vi øynon åre, så antikristelig er det dit, ta det kjem til stitches. Vi vet ikke det hempelig høyt, og jeg har sagt det, en hempelig godløysingur er det færligaste som finst. Det er han tålig folk. En hampelig godløsninger er ikke for myndarlig om nækka som helst, utan hyklar og i.
Jeg sier det aktor, en hampelig godløsninger. Ikke noen firemynd om noe som helst, utan heklaroi. Jeremia 6:16. Sva sier Herren, stande tid og vevonon og suttje, og spyrje etter de gamle rasonon. Hver en gau vevor, og genge her oi. Genge her oi. Genge her, hva gjør man at man ganger tar man aktivur? Kristendommen en aktiv trygg til ikke teologi. Til ikke nekka patidje nekka no hosta gjerst det så til og lette det oi og fredde det i kyrkjo og du er menta av kristen men utanfor det tål du ikke Jesu navn nevnt. Og ta i god gjør det et veldot versk og i bygden han koppa i bygden i høtte og bjarga i falskjen utan ondeganje. Drutje og tremaskapet. Mennene var tar sjautu saman og tar for å bruka Ouija-bord i enda rydvig. Og i husen som pointet så inn av til husen som løya i. Nei, jeg løya i det, jeg kjøpte det, 82 år. Og selte det så. Det huset måtte brødas nyer, tog det ble demonisera. Tog det hatt kontakt et eller annet. Det var Arne Vekingen, det var første nukjentatelene. Det var simpelthen så etla stat, og koner var nei, det var alt, mennene drukk og alt borstur. Men så koppeist alt da, og så tog har vi nått godt i 20. alt, og det skulle vi virkjenne, og genga vi ikke i herrens rason, så morlast alt sunter, og så missa vi som land Guds signing. Og det vi vel av at missa. Disse presta dævlaner, disse lortenda satans hundaner. Stand i det klarer du under lengar strup for å voja reivarar. Da kan kyrkjan færa til helvetes som og i øyleloa. Da det ikke langt Guds kyrkja. Så lengt fra tog. Så det som jeg vil si, og det. Bøyn framan nå, take it or leave it. Amen.